Dirt face? Det var dirt face. Bare få sånn imellom øynene på den kula, liksom. Ja. Ta den på mellom øynene. Der er det dirt face! Nei, jeg trenger ikke. Nei. Du ser noe skikkelig kastet. Derp. Jeg er så forelsket, det er derfor jeg får disse her. Nå må jeg prøve å fiske. Do you treff me? No. Nei. Vi er et herlig ektepar. Så. Look at my tenner. Jo. Fabulous Adventure. Det var en film. Her er så mye så film. Det ligner det skikkelig faktisk. Åh, oh, baby. Åh, oh. Oh, baby. Ja. Hey. Oh yeah, I'm on the side.
I'm one up. Okay, jag ska så kör tur. Inte box. Nej.